President, klima- og miljøminister Tine Sundtoft har i et svarbrev til Stortinget om budsjettet slått fast at for regjeringen er, sitat, de viktigste virkemidlene i klimapolitikken ikke bevilgninger, men sektorovergripende virkemidler, som prising av klimagassutslipp gjennom avgifter eller kvoteplikt. Det er ikke mulig å gi anslag for hvor store utslippsreduksjoner disse virkemidlene gir i hvert enkelt år, men over tid gir prising av utslipp betydelig omstilling i retning av lavere utslipp. Sitat slutt. Hvordan sektorovergripende virkemidler gjennom avgifter har regjeringen innført eller forsterket til nå? Statsminister Solberg. President, jeg har lyst til å vise til det vi altså har svart tidligere. Vi har nedsatt en grønn skattekommisjon som har fått i oppdrag å gå gjennom dette skiftet. Vi vil være unaturlig for oss å forskuttere alt den grønne skattekommisjonen skal komme med. Det hadde ikke vært nødvendig å sette det ned. Vi vedtok altså i Stortinget i fjor å øke mineraloljeavgiften. Vi valgte å ikke øke elavgiften så mye som Arbeiderpartiet ønsket å gjøre, for vi skulle ta hensyn til husholdninger med dårlig økonomi. Vi valgte altså å gå mer på noe som har et mer direkte utslipp i de forhandlingene vi hadde i Stortinget, og da ble blant annet mineraloljeavgiften økt som et eksempel på ting som gjøres.